Jepp, nå vi på vei på langtur. Det ikke så veldig langt, kanskje. Men det jo ikke ofte man kjører noe særlig lenger enn det vi skal gjøre nå på sjøen. Vi har hytte innerst i laget, og så skal vi til Tvedestrand. Og da må vi kjøre helt ut fjorden, og så ut i Hagap litt, og så kjører vi inn til Lyngør, Sandøya, og så inn til Tvedestrand. Og våre beregninger viser jo at det her skal gå med god margin med det batteriet vi har. Nå har vi tatt det stille og rolig her i begynnelsen, og nå har vi da brukt, brukt 5% av batteriet på hele Sandnesfjorden. Og nå vi på god vei egentlig. Så det her blir spennende å se, og så gleder vi oss til en fin tur. Og så gleder vi oss til å se om teori og praksis stemmer. Foreløpig så ser det ut som praksis overgår teori, men nå har vi jo tatt det veldig rolig da. Så nå skal vi se hvor langt vi kommer på denne ladingen vår. Ja, da vi utaskjærs, og selv om det en veldig stille dag i dag, så blåser det jo alltid her ute og litt bølger. Så det et strekk fra ytterst i Sandnesfjorden og forbi Sild og inn mot Lyngør, så det helt åpent. Så da må vi bare komme oss over det strekket, og det virker som det går fint foreløpig, så ser vi. Da begynner vi å nærme oss Lyngør, og det har vært en bumpy ride. Så det jo ikke sånn enormt med bølger, som vil noen si, men jeg tror ikke vi har vært der med høyere bølger enn det var nå. Så det her var bra med motstrøms og store bølger, så vi har fått prøvd ut båten ordentlig, så vi måtte øke turtallet litt grann. Og nå vi på 80% av batteriet fra laget, og det ikke dårlig. Så da har vi brukt 19%, den var på 99 når vi startet. Forlater vi Lyngør. Det gikk jo fint det her. Nå det stille og rolig og blir bare en kjempetur helt inn til Tvedestrand. Ja, nå vi her i Tvedestrand, hvor jeg har satt båten til lading. Vi har da brukt 42% av batteriet fra laget og inn hit. Og det ganske langt. Så det vil jo si at vi har holdt en 4-5 knops fart hele tiden, at vi kunne ligge litt fortere. Og det betyr også at vi har god margin for omveier og alt mulig sånt nå. Så batteripakka holder i massevis.
Ja, den turen vi tok fra laget til Tvedestrand, da brukte vi 40% batteri, og på tilbaketuren så brukte vi 60%. Kjørte litt fortere, og så stakk vi litt innom litt sånn småsteder, og brukte altså litt mer energi. Så en sånn tur da, på 20 nautiske mil, som det mellom laget og Tvedestrand, så bruker man et eller annet sted mellom 40 og 60, altså maks 60, minimum 40% batteri. Og det jo egentlig ganske langt, for hvis du kjører Arendal-Risør, så det 22 nautiske mil, regner vi ut til her. Så du når jo da fra Arendal til Risør med ca. 50% av batteriet. Og hvis du kjører litt sånn kronglete inn til Kragerø, så regner vi at du kommer godt forbi Kragerø med 40 nautiske mil fra Arendal. Så på et batteri så har du god margin til å komme deg fra Arendal til Kragerø. Og det mener jeg ganske bra rekkevidde, og det jo massevis av ladepunkter underveis. I hver eneste by så det gjestehavn, og hver eneste marina har et eller annet strømuttak som du kan lade opp litt hvis du bekymret. Så rekkevidde med det batteriet vi har overhodet ikke noe problem, og jeg vil anbefale enhver som har en snekke eller noe sånt å bytte til elektrisk. Og det ikke noe problem i stor sjø, det ikke noe problem med rekkevidde, og det mye mer komfortabelt og mye enklere i bruk enn det en diesel- eller bensinmotor Så myth busted. Batteri holder i massevis på sjøen, så nå det bare å sette i gang og elektrifisere din båt.